Men tror ikke det lønner seg å blåse, så det er ikke vits å blåse, for bare blåser ut gassen. For det er sjokket, det var lyst til å vite oss. Ja, du skal ikke, du kan ikke gå vekk for det. Det er greit. Ja, men det holder det. Ta og start film på nytt da, så vi later som at vi ikke har fått det på første forsøk. Bare være kjapp.